Shantae and the Seven Sirens er det femte spillet i Shantae-serien, og er ute på Nintendo Switch, PS4, Xbox One og Steam, aka PC. Denne gangen har vi animerte, men også voice-acted cutscenes. Akkurat som tidligere spill i serien er det enkelte replikker her og der, som også er voice-acted. Og spillet deler også samme artstyle som Half Genie Hero, som er helt greit ettersom jeg synes den artstylen er ganske nice. Og i stedet for at du reiser fra en verden til en annen, er alt mye mer connectet og i ett og samme map. Shantae og vennene hennes er blitt invitert til Paradise Island på en Half Genie Festival, hvor hun også møter andre Half Genies som også er blitt invitert. Men så plutselig! Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the first ever Half Genie Festival! Now, taking the stage from parts beyond, part human, part magic, the shimmering stars of the evening, they are your spectacular Half Genie Superstars! Half-geniene forsvinner på mystisk vis. Alle uten Shantae, så hun må da begynne å utforske den sunkne byen under øya, og finne og redde de andre half-geniene. Transformations fra Half-Genie Hero er også tilbake, og denne gangen er de enklere og fortere å aktivere. Det er så enkelt som å trykke på en knapp. At dette som må aktiveres. Men det betyr ikke at dansing er helt borte. Denne gangen kan dansing brukes til å bruke forskjellige abilities som du får i løpet av spillet. Når du slår fiender er det en sjanse for at du kan få enemy-kort som du kan equitte til Shantae for å gi deg ekstra abilities, men du kan kun equitte 3 av dem om gangen. Dette kan være alt ifra å tiltrekke loot til deg fra en større distance, borre gjennom jord fortere enn før, boomerang gjør større damage, superspeed ved svømming, og så videre og så videre. Men det er dessverre ikke så mye å gjøre med det, så jeg personlig holdt meg bare til 3 gjennom hele spillet, som var muligheten til å drive fortere, så du får loot fra en større distance, og så hadde jeg også faster traveling, noe jeg aldri trengte ettersom det ble lite creeping, for når jeg fikk transformasjonen som du bruker til å klatre med, brukte jeg alltid den for å komme gjennom krypeplasser mye fortere. Pluss at jeg brukte den så å si hele tiden for å bevege meg fortere gjennom mappet. Du kan fint fullføre spillet i løpet av 10-13 timer, alt ettersom hvor kjent med Shantae og Shantae and the Seven Sirens-spillet i seg selv du er. Og det har til og med noen artige fourth wall breaks, pluss at writingen til karakterene er bra og interessante. Det er definitivt en god del bra musikk i spillet, som for eksempel musikken eller teamsangen som spilles av i opening cutscene, og musikken som spilles av i de forskjellige områdene du besøker. Jeg må si at spillet har et good soundtrack. Jeg sleit med å finne ting å klage på ettersom jeg hadde morsomt hele veien gjennom spillet, og ettersom jeg er en Shantae-fan. Og jeg har gamet alle spillene i serien, bortsett fra det første spillet. Men er det noe jeg skulle ønske var bedre, så er det det at det hadde vært fint å se voice acting på alt og ikke bare cutscene hvor det taler, eller noen ord og setninger her og der. Mest fordi det kan hende at du leser teksten fortere enn dialogen. Så det er en sjanse for at du kan klare å skippe forbi innen de plutselig prater.
En annen ting jeg lo merke til er at spillet velger av og til å vise deg hvor du skal, men andre ganger ikke. Jeg brukte så cirka 12 pluss timer på spillet, men med enkelte øyeblikk hvor det var vanskelig å finne hvor det skulle gå, så gikk tiden. Og dersom spillet hadde vært flinkere på å sette opp en markør på hvor jeg skal, kunne jeg lett ha brukt kanskje 3-4 timer kortere på spillet. Og det var selv om jeg gikk tilbake til tidligere steder jeg hadde vært, så fort jeg fikk en ny ability slash transformation for å få tak i collectible som jeg enda ikke hadde fått i, som dessverre ikke er markert på mappet, noe som er dumt, for du husker mest sannsynlig ikke hvor de er, som kan få deg til gå tilbake til en plass mer enn nødvendig, bare for å se om det stedet hadde noe for deg å få fatt i, enten med en transformation eller et av denne abilities. Spillet har jo også fast travel spots her og der, men du må fortsatt gå langt bare for å komme deg til dem. Derfor synes jeg det hadde vært bedre om det var noe du hadde på deg til andre tider, for å komme til en plass mye fortere. Og dessverre har du ikke en gang lov til å legge markører på mappet, som du kan i Breath of the Wild for eksempel, som kan være med på å gjøre det lettere for deg å vite hvor det er collectibles. Det er også boss battles. Noen av dem er stilige, men de er veldig enkle. Kanskje noe av det enkleste de har vært i serien so far. Og Whiskey må du slåss mot opp til flere ganger, og hun blir derfor mer av en mini-boss hvor du slåss mot henne på akkurat samme måte hver gang. Det er også vanskelig å tape i spillet ettersom det ikke er så genert på å gi deg masse food items, som for det meste fyller opp mesteparten om ikke all livet ditt, med mindre du tabler ut. Nå må jeg innrømme at jeg gjorde det et par ganger. Transmisjonene til Shanti er stilige, med squidden som gjør Shanti veldig god sin. Og ja, det kunne vært nice at mulighet til å gå rundt som det, på lignende måte som transmisjoner i Half Genie Hero. Jeg følte heller aldri en need for å fullføre spillet en annen gang, etter å ha unlocket New Game Plus, hvor du tar mer damage, men har mer magic du kan bruke. Du kan si at jeg hadde en liten empty feeling etter spillet, som må være grunnen til at jeg aldri gikk tilbake til spillet utenom til det å recorde fotos i fra spillet til denne reviewen selvfølgelig. Bortsett fra det at jeg fremdeles likte å ha det morsomt med spillet, i tillegg til at jeg synes at artworken i spillet er fantastisk. Won't blow, my heart yells, let's go transform and fly.